Yes, da tenker jeg vi starter. Jeg tror vi trenger den tida vi har på oss i dag. Det er mye som skal Jeg tror iallfall det er mye vi skal igjennom i dag. Vi skal starte med å se litt på usikkerhet og finansielle beslutninger. Det vi har sett på tidligere, så har vi jo hatt en gitt kontantstrøm. Nå skal vi introdusere, som dere har sikkert gjort i forelesningene en god stund allerede, litt usikkerhet oppi det hele her. Og så går vi videre til å se på kapitalverdimodellen. Vi skal se på et par oppgaver. Jeg tror det var et par oppgaver med den. Før vi til slutt går gjennom et par oppgaver som er relevant i forhold til innlevering to, da. Vi skal da se litt på nåverdi på prosjekter når man regner med skatt. Og så skal vi se litt på arbeidskapital og avkastning på arbeidskapital. Men så jeg tror vi bare starter. Dere har kanskje sett noen av oppgavene her tidligere. Ikke alle, men noen har dere sikkert sett i forelesningene. Så, men jeg tror vi går gjennom dem ganske nøye likevel. Har erfaring med at det her er ofte noe som kan være litt tungt, og som enkelte sliter litt med. Man må jobbe for å virkelig forstå det her, for å klare å komme seg gjennom det på en bra måte. Men vi har oppgave én, ja, som sagt. Vi har to investeringer, og vi har tre mulige tilstander. De her tilstandene kan vi jo se på som at vi står her i dag, og de her investeringene har tre mulige utfall når vi ser tilbake på et år, når vi står et år i framtida her. Vi har 30%, eller 30% sannsynlighet, eller 0,3 på tilstand én. Og i tilstand én så har prosjekt A, eller investering A, en avkastning på 28%, og investering B en avkastning på 35%. Vi har en tilstand to som det er 40% sannsynlighet at vi havner i. Der har A en avkastning på 18% og B en avkastning på 15%. Og den siste tilstanden, den må jo selvfølgelig ha 0,3 i sannsynlighet, eller 30%. Det må jo som sagt summeres opp til én. Og i den tilstanden så vil investering A ha en avkastning på 6%, og investering B en avkastning på 20%. Så det oppgaven spør om, er at vi skal regne ut korrelasjonskoeffisienten mellom de her to investeringene A og B. Da starter vi helt enkelt. Vi må finne i forventa avkastning. Det er det første vi må finne ut. Da kan vi bare Jeg regner med at dere har sett det her mange ganger fra før, men vi setter opp enda en gang for å virkelig få det inn. Forventa avkastning. Er sannsynligheten gange avkastninga, og så summerer vi over alle de mulige tilfellene vi kan komme opp i. Her hadde vi tre forskjellige muligheter, så vi summerer over dem. Gange sannsynlighetene med avkastninga. Og vi finner rett fra den formelen her nå 0,3 i sannsynlighet for at vi fikk 28% avkastning. Det var 0,4 sannsynlighet for at vi fikk 18%, og 0,3 at vi fikk 6%. Vi summerer det og finner at forventa avkastning for det her
investeringer blir 17,4%. Og da kjører vi akkurat det samme på investering B. Det akkurat samme sannsynlighetene, det var noe annet mulige avkastninger. Og vi finner at den forventede avkastningen på den investeringen her er 22,5%. Da har vi forventet avkastning på plass. Og da blir neste steg å finne standardavvik til de her avkastningene. Kanskje vi skal sette opp formelen her også. Variansen, som da er standardavviket i andre. Til de her avkastningene. Det er da Så det vi egentlig regner ut her da, det er jo hver enkelt avkastningsavstand fra den forventede avkastningen i andre, så kvadratiske avviket da, fra det her forventningen. Summerer det over alle de mulighetene vi har. Det var 3 i det tilfellet her. Og i det siden vi skulle ha finnet i standardavviket, så må vi da ta kvadratrota av det her uttrykket til slutt. Så vi setter inn de tallene vi har. Det blir 0,3 som er den PI da, gange 28% som er avkastningen i tilstand 1, minus den her forventningen vi regnet ut i forrige trinn oppe de andre. Summerer det hele da, for tilstand 2 og tilstand 3. Finn at variansen til de her avkastningene er 72,84. Tar kvadratrota av det, og finn at standardavviket er på 8,535%. Som sagt tidligere, og bare avbryt meg hvis det er noe spørsmål om det her. Så kan vi se om vi får gått gjennom ting mer nøye hvis det er nødvendig. Og her gjør vi akkurat det samme for prosjekt B, og finner ut at det har litt lavere standardavvik enn prosjekt A. Men det var jo ikke det vi skulle ha finnet i oppgaven. Oppgaven ville at vi skulle ha finnet hva det var, korrelasjonskoeffisienten for de her to investeringene. Så da blir det neste steget da, det blir jo da å finne kovariansen. Mellom de her investeringene. Vi kan skrive opp den også, for vi kommer til å være borte i det. Flere ganger i løpet av de timene her. Det er plutselig stor R da, men det er lik den her forventningen som vi da kan skrive ut på akkurat samme måte som det her. Nå ble det litt mye indekser her, men vi skal gå gjennom akkurat hva de betyr.
Så det det her betyr da, det jo at her har vi avkastningen til investering A og ved tilstand I minus den her forventningen som vi regnet ut I, helt I starten. Og det samme gang multiplisert med det akkurat det samme for investering B. Og til slutt multiplisert med sannsynligheten for å havne I det, den tilstanden. Så da det bare som vi gjorde når vi fant forventninger og standardavvike eller variansen. Da. Bare fylle ut eller regne ut for alle de her. Det var tre tilstandene. Førsten var 0,3, så var det 28% på investering A, minus den forventningen vi regnet helt I starten. Det var 35% på B, minus den forventningen på B. Vi multipliserer det her sammen, og regner ut for tilstand 2 og tilstand 3, og summerer det sammen til slutt. Da har vi kovariansen for dem her mellom de her to investeringene, eller avkastningen på investeringene det vi faktisk finner kovariansen til. Vi finner at den 46,5, og da vi der nesten I mål, for det var korrelasjonen vi skulle ha finn. Oi, kan jeg sette opp den også. Korrelasjonen, ro. Mellom avkastningene til to investeringer, A og B. Den lik den her kovariansen. Det litt rotat det der, men I hvert fall standardavvike til den ene gangen standardavvike til den andre. Så du multipliserer standardavvika. Nå skriver jeg SD her, man kan også, det veldig vanlig å bruke sigma for standardavvik, så man har kovarians over standardavvik gangen standardavvik. Og den her kovariansen, nei, korrelasjonen, det blir da et tall mellom minus 1 og 1. Og et mål på linjær avhengighet da, mellom de her to variablene vi ser på. Nå ser vi på to investeringer, eller avkastningen på to investeringer, RA og RB, og vi finner at de har en linjær avhengighet, eller en korrelasjon på 0,645. Så når den ene går opp, så vil den andre også gå opp cirka med det samme, eller litt mindre da, nødvendigvis. Og motsatt selvfølgelig. Da hadde vi funnet korrelasjon. Det var ganske mange steg, men hvis man husker at man må først finne forventninger, så finne standardavviket, eller variansen da, så finne kovariansen, og til slutt kan man finne korrelasjon helt til slutt. Da hadde vi funnet kovariansen, korrelasjonen, og vi skal da finne en portefølje investert I de her prosjektene, eller investeringene A og B, med en forventet avkastning på 20%. Så det vi vet da, fra porteføljeteori, at avkastningen på en portefølje, den en vektet sum av avkastningene på de individuelle investeringene. Så, vi kan skrive opp det også. Avkastningen på en portefølje, som består av N investeringer, da
andelen du har i den spesielle, eller akkurat den investeringen, gange avkastningen til den investeringen. Og siden vi her, i det tilfellet her, så hadde vi to investeringer. Det var A og det var B. Vi skal regne ut forventet avkastning, så da satte vi en E foran det der. Vi vet hva forventet avkastningen var. Men det vi skal finne er den her vekta, hvor stor andel skal vi ha i A, og hvor stor andel skal vi ha i B for å ha en portefølje med 20% avkastning. Så vi kan sette opp det her også, så vi har det. I det tilfellet her da, når vi har bare to mulige investeringer som vi skal investere i, så vil være forventet avkastning på den porteføljen vil være en P. Det er da den andelen vi har i investering A. Gange forventet avkastning i A. Pluss 1 minus P. Gange avkastningen til investering B. Og som vi ser, hvis vi summerer P pluss 1 minus P, så får vi 1. Altså investeringen er, ja, det er 100% investering, og det er ikke noe. Så det eneste som varierer er P, og den sier hvor mye vi har investert i A og B. Som sagt, investeringen P er andelen investert i A. 1 minus P er andelen investert i B. Vi setter opp på den måten her. Vi vet at det er 20% avkastning. Det var det kravet til denne porteføljen. Den skulle ha 20% avkastning. Vi da har P i A. A ga 17,4% avkastning. Det er forventet avkastning på investering A. Vi har 1 minus P i B, som ga en forventet avkastning på 22,5%. Vi gjør litt algebra, flytter P over på ene siden, og finner ut at P må være lik det som står her da. 20 minus 22,5 over 17,4 minus 22,5. Og da gir det oss en P på 0,49. Altså 0,49 eller 49% av investeringen skal være i A, og det resterende da, 1 minus P, eller 51%, skal være i B. Da den porteføljen vil ha en forventet avkastning på 20%. Er det noen spørsmål til hvordan vi kommer frem til denne porteføljen? Og sånn sett så kan man jo, etter man har funnet den her P-en, så kan man jo prøve å sette inn her og se om man faktisk får 20%. Men hvis man får det, så er man jo sikker på at man faktisk har regnet riktig da. Neste steg er standardavvik til avkastning i denne porteføljen. Så det her er jo uttrykket vi har da for porteføljeavkastninga. Det vi har P i RA, eller i avkastninga på A, og 1 minus P i RB, avkastninga i B. Så fra statistikken så vet vi at variansen som vi må finne da, først, før vi finner standardavviket, for summen av, ja, vi kan sette opp den nå, for en sum av de
tilfeldig variable. Ja, vi trenger litt det her noe mer. Vi hadde Det var det vi hadde på den porteføljen. Det uttrykket for avkastningen på den. Og vi vet da at variansen til en sånn portefølje er eller en sum da. Dette er jo to tilfeldige variabler. Vi har summeret dem og finner at variansen til dem er eller til den her er da P i andre P i andre variansen til RA en minus P i andre variansen til RB pluss 2 ganger kovariansen mellom dem her. Og siden vi har dem P og 1 minus P foran, da, så blir det 2P, 1 minus, kommer vi borti den her også, 2P, 1 minus P, kovariansen mellom RA, og RB. Det er vanlig varians på en sum av to tilfeldige variable. Så alt det her fant vi jo i første del av oppgaven. Det er bare å sette inn. Vi setter inn 0,49 for P. Vi setter inn 72,84 som var variansen vi fant for A. Og 71,25 som var variansen vi fant for B. Og så mangler det et gangetegn her mellom 0,51 og 46,5 som var kovariansen mellom de her to avkastningene. Og vi finner at variansen er 59,26 etter å ha satt inn alle de her tallene. Vi tar kvadratrota igjen. Siden det var standardavvike som var, det var spørsmålet om. Og finne ut at standardavvike er på 7,7%. Så det var den første oppgaven. Jeg tror ikke det var noe mer på den. Det man kan se da, er jo at hvor vi har det her forventet avkastning på den porteføljen var jo 20% forventet avkastning på A er 17,4% mens standardavviket til A er 8,54 mens til porteføljen så er det det vi fant som var 7,7, så man får høyere avkastning og mindre standardavvik i forhold til en investering i A ved å lage denne porteføljen. Så man har diversifisert bort, som det kalles da, litt av den risikoen som man har i de her individuelle investeringene. Så jeg tror før vi går videre, skal vi bare få bort det på tavla før vi går videre til neste oppgave.
Så det var en oppgave I forelesningene, det var litt litt utdaterte tall. Det var fra 80-tallet og starten på 90-tallet. Så vi kan ta prøve å ta noe som litt mer litt nytt eller litt nyere, iallfall sånn vi ser noen, noen år tilbake. Vi har gitt noen her noen aksjekurser og en aksjeindeks, Nasdaq 100, som ja, det vel de 102 største selskapene på Nasdaq i New York, som utgjør denne indeksen. Og vi har de her tallene hentet inn. Det vel hvis inngangen har vært av de her 10 årene. Så igjen så skal vi finne gjennomsnitt og standardavvik for avkastningene i Amazon og i den her indeksen. Det som forskjellen nå i forhold til i stad hadde vi tre scenarier. Vi hadde 30% for at vi var i tilstand 1, 40% at vi var i tilstand 2 og 30% at vi var i tilstand 3. Så selv om det var usikkert, så visste vi helt sikkert hva mulighetene var, hva som kunne skje i fremtiden. Mens her er det litt annerledes. Her har vi historiske data bare. Og de beskriver ikke noe annet enn ja, det som observert i ved de her tidspunktene. De sier ikke at det så stor sannsynlighet for at du havner der eller der ett år I fremtiden. Det sier de ingenting om. Så når vi skal finne standardavvik og kovarians, korrelasjon for en sånn type oppgave, så blir det litt forskjellig, men det blir stort sett det samme. Men vi starter I hvert fall med å finne gjennomsnitt, ja, eller man skal finne gjennomsnitt og standardavvik til avkastningene på de her. Da må vi først regne ut avkastningene, for det vi hadde her var jo priser, eller verdier, kurser. Så da bruker vi den avkastningsformelen vi har der, som pris I dag da, minus pris for en periode siden. I det tilfellet her så blir jo det prisen for et år siden, da, over prisen for et år siden. Så det skal ikke være noe ukjent det her. Vi har gjort det her tidligere. Så vi benytter oss av denne formelen for å finne avkastningene. Det blir jo første steg. Og finn det her, bare ved å putte inn I formelen. Selvfølgelig, for vi hadde jo ikke prisen for 2004, så vi kan jo ikke regne ut avkastningen I 2005. Så vi må jo starte, så blir jo en mindre I denne serien her I forhold til hva vi opprinnelig hadde I denne prisserien. For vi kan ikke finne avkastningen av det første året. Det har ikke vi nok data til. Men oppgaven var å finne forventet avkastning, eller gjennomsnitt. Så vi kan vi kan kalle det R ja, vi kan jo bare ta formelen generelt da og sette en sånn strek over for å vise at det gjennomsnittet vi snakker om Så vi summerer helt greit over alle de her avkastningene og deler på antall avkastninger. Enkelt og greit. Så på en måte, hvis vi ser tilbake på hvordan vi gjorde det I stad når vi hadde spesifikke sannsynligheter for å havne I tre forskjellige tilstander, så det egentlig at vi tilegner en
en sannsynlighet, en lik sannsynlighet til hver av de her avkastningene, og summere over dem. Det egentlig det vi gjør. Men skriv det på den måten, det enklest. Vi setter opp sånn. Nå står det fra 2006 til 2014, det blir jo 9 år. Men det er bare gjort det siden vi har brukt de her årene hele veien. Men det kan jo tenke seg at det er at I går fra 1 til 9. Det er jo det den I praksis gjør. Så vi finner ut at gjennomsnittet for avkastning for Amazon de her 9 årene er 32,08%. Vi regner ut det samme på indeksen og finner ut at den har en gjennomsnittlig avkastning på 11,91%. Så nå kom det veldig høyt. Nå har vi regnet ut det her gjennomsnittet, og nå kan vi finne standardavviket akkurat samme rekkefølge som vi gjorde det I stad. Men nå det en liten endring på hvordan vi skal finne det her. Som jeg nevnte I sted, så I forrige situasjon så hadde vi 3 mulige scenarioer. Vi hadde tilstand 1, 2 og 3, som var helt, en av dem kom til å skje. Det var helt sikkert. Vi visste at det hadde vært en avkastning på 28%, 15%, et eller annet. Vi hadde 3 forskjellige muligheter, og vi visste hva som kom til å skje. Her vet vi ikke, vi vet ikke. Det der gjennomsnittsavkastningen, det et estimat som estimert fra de dataene vi har der. Den ikke gitt, sånn som den... Når vi regnet den ut I den første oppgaven, så var det et tall. Vi hadde 3 mulige scenarioer. Vi regnet ut fra dem og fant ut at ja, gjennomsnittsavkastningen 17,4% for A. Den det. Det ikke et estimat, det det den faktisk Nå så vi på dataen her. Dette da et estimat. Det ikke den nødvendigvis den sanne verdien. Så når vi skal regne ut variansen, så gjør vi det på den måten der. Vi har avkastningen, den vi hadde I den lista her, minus det gjennomsnittet vi regnet ut på bakgrunn av de dataene, summerer kvadratet av dem og deler på n minus 1. Ikke n, men n minus 1. Det for å få, vi skal ikke gå noe mer inn på hvorfor den estimatoren må være sånn som det der. Det har med forventningsretthet og den type å gjøre. Vi skal ikke gå noe mer inn på det. Men det der veldig viktig å huske. Vi så på den første så bare ganget vi med sannsynligheten, og det blir jo det veldig greit, for da hadde vi hadde et tall for den her forventningen. Det var ikke et estimat. Men så lenge man har et estimat for den her forventningen, så må man dele på n minus 1 utenfor her for å få riktig estimat på variansen. Så det kalles empirisk varians, altså man regner det ut fra noe man empirisk har sett. Vi har sett de her dataene. Vi har ikke, sånn som I første oppgaven, da så vi den. Det vi faktisk så jo den prosessen som lager dataene. Den som sier at det 30% for å havne I tilstand 1, 30% for å havne I tilstand 3. Det jo prosessen som lager de her dataene. Nå så vi bare dataen, vi har ikke sett denne prosessen. Så når vi estimerer denne variansen I dette tilfellet, så må vi huske på å gjøre det på den måten her. Empirisk varians. Men igjen, standardavviket, bare kvadratroten av det der. Oi. Putte det inn og regne ut. Tar kvadratroten
og finne en standardavvik på MSN på 36,41% og på indeksen på 23,07%. Det da ganske høyt. Det her årlige standardavvik, siden vi ser på årlige data, det ganske høyt. Men det har jo litt med den perioden vi faktisk ser på. Det en ganske, ganske volatil periode for den type markeder, med litt verse crash og den type ting. Så det neste steget, så som gjorde I første oppgave, vi skal finne kovarians og korrelasjon mellom de her to avkastningene. Empirisk kovarians, igjen, det liksom, vi ser ikke den prosessen som lager de her dataen. Vi har kun sett dataen. Ja, det kan jeg egentlig sette på den her om en gang. Ofte man har et estimat, så setter man en liten hatt over, bare for å vite at den ikke den nødvendigvis den sanne verdien, men et estimat. Kovariansen det samme. Vi ganger akkurat samme måten som vi gjorde sist, tar en avkastning minus gjennomsnittet for hver av de to investeringene her, da, og ganger dem sammen fra nummer 1 opp til n, og til slutt dele på n minus 1. Og igjen så det fordi at den her den x-en og y-en med en sånn strek over, det gjennomsnittet vi regner ut her først. Empirisk korrelasjon. Det er ikke noe forskjell fra den vanlige måten vi regner ut korrelasjon på. Vi bruker den empiriske kovariansen og de empiriske standardavvikene som vi har regnet ut. Altså de to, eller den bortpå her, kvadratroten av det, og den vi har oppå her da. Så, men igjen, det veldig viktig å presisere når man blir får en sånn type oppgave, må du se hva det vi vet. Vet vi hva som, kjenner vi til den her prosessen som vi gjorde i A, kjenner vi til hva sannsynligheten for å havne i 1, 2, 3, eller har vi bare en samling data som vi ikke vet noe som helst hva som genererer? Det egentlig det spørsmålet man må stille seg. Og det da det siste, sånn som vi har her, vi har 9 avkastninger. Vi vet ikke noe om hva som faktisk genererer det her, vi vet bare at vi har noe data. Vi ønsker å regne ut varians, eller standardavvik, og korrelasjon og kovarians. Da må man bruke de her formlene for å få det riktig. Vi regner ut her. Oi, der var det en hatt på dem som skulle ha vært en strek på. Der det står R Amazon og avkastning I minus R Amazon hatt. Det skal være en strek, ikke en hatt. Jeg skal rette på det når jeg legger det ut på frontet. Men igjen, det akkurat samme som vi gjorde når vi regnet ut kovariansen I sted. Vi starter med den første observasjonen, trekker fra den her forventningen og gange da med det samme for den andre investeringen. Og så summerer vi det her opp for alle tilfellene